Alt går så fort i våre dager. Ikke bare tiden, ikke bare flyet til Amerika, biler, tog og båter, ikke bare musikk. Japanerne har fått tiden ned til 4 minutter og 15 sekunder på en avspilling av Beethovens 5. symfoni. Så fort går det. Alt går fortere. For eksempel skiløpere. For eksempel 50 kilometer løpere. Før, for eksempel under olympiaden i 1952, fikk 50 kilometer løpere kriser i skogen. Underveis. Kanskje flere kriser. Og da stanset skiløperen og tenkte, hvor er det jeg skal? Hva er hensikten? Og trærne sto snøtung rundt skiløperen, og skiløperen står der i skogen og tenker kanskje, hvordan har mor det nå? Så gikk han videre. På blankvannsbråten tok han pause. Det var matstasjon på blankvannsbråten, og der fikk løperne havresuppe. Jeg var ikke der og så det, men jeg har sett bilder av det i filmavisen. Stemmen på filmavisen sa, på blankvannsbråten får løperne havresuppe av de kjekke pikene i hennes idrettsforening. Appetitten er upåklagelig. Og der satt skiløperen med et ullteppe over skulderen, ved siden av andre skiløpere med ullteppe. Han ved siden er kanskje finsk, men han snakker litt svensk, og de sammenligner kanskje tømmerpriser eller noe, eller skiløperens blikk møter kanskje øynene til en av hendumpikene over krusets dampende kant. Kanskje hadde han aldri sett noe så vakkert i skogen. Kanskje blir han forlovet der på blankvannsbråten, før han går videre mot nye kriser. Mens nå, nå kan du for eksempel gjennomsteke en høne inn fra rødt, på 3 minutter. Så fort går det nå. Men jeg går like sent som jeg alltid har gått. Senere. Noen ganger sitter jeg helt stille og ser langsomt i veggen. Alt blir dessuten så mye mer gjennomprøvet nå enn før. Kassettspillere, finerplater og ungdomsskoler blir gjennomprøvet. Gjennomtestet. Det samme gjelder skiløpere. De tester urin, naturligvis. Dessuten har de psykiatere som tester forskjellig slags smøring, og en meteorolog på løypas høyeste punkt, og en meteorolog på løypas laveste punkt med walkie-talkie. Dette er Skogtroll 2. Agathe strikker selvbumønst. De snakker i kode, sånn at svenskene og finne og italiener og de ikke skal forstå hvor kaldt det er, sånn at de kan spare meteorologer og kjøpe flere psykiater og mer smøring. Dessuten tester de blodet. Blodtest. Da sitter skiløperen der i stripet underbukse med vinterkvise på nakken og skuldrene, sammen andre skiløper i underbukse. De sitter der som blekt slakt og venter på tur for å komme inn til den tyske medisineren som foretar test av lever og nyrer og hjernesubstansen. Neiste lauferbitte tempo. Ingen blir forlovet under sånne forhold. Blodet renner. I 1952 snudde de lua bakfra, spyttet i votten og la i vei. Når det begynte å snø, snudde de lua den riktige veien, sånn at de fikk lueskyggen over øynene. Mens nå, nå finnes det et armbåndsur som er så gjennomtestet at du kan legge det under hurtigruta på vei sørover, og på vei nordover er det hurtigruta som går for sent. Dessuten